Aske, få ønske nye skyttere. Velkommen til presskyting mot revefigur. Det skal skytes 3 skudd. Skytetid 30 sekunder, vanlig ildkommando. Ingen sikting eller peking mot skivene før etter klargjøringskommando. Det vil si etter at dere har fått beskjed om at dere kan lade opp og gjøre klar, da kan dere sikte og peke. Samtlige skyttere klar over skivene sine. Da kan skytterne lade opp og gjøre klar med 3 skudd. Vi sitter her sånn. Det var tid til å skyte en 6-7 skudd der, egentlig. Ja, vi er ganske gode. Kan vi se noe to? Det er ikke noe på takt av det. Tar... jeg føler som press igjen når du skyter først. Nå må jeg stå på, tenker jeg. Nå hadde det gått 30 sekunder. Etter. Å, har vi så lang tid? Koselig å sitte her i sola. Ja, deilig da. Følg med! Anvisning kommer! Tenk om vi hadde treffet ut da, det var den der med moro. Ja. Skjer vi 1, 10 poeng! Sånn for eksempel. Jeg tror jeg tar det. Ja vel. Skive 2, 10 poeng! Faen. Det er like dårlig, ja, Erik. Ja, vet du. Faen.